Angelina Jolie fikk verdens oppmerksomhet rettet mot seg da hun i slutten av mai fortalte at hun hadde fjernet begge brystene i frykt for å utvikle brystkreft som sin mor. Men nå prøver den vakre skuespilleren å legge den tøffe tiden bak seg, og på filmpremieren til forloveden Brad Pitt tirsdag kveld strålte hun som aldri før. Sexbarnsmoren var flott i en kroppsnær hvit kjole fra merket Ralph & Russo og stjal oppmerksomheten fra Brad som stilte i helsort. Jolie valgte å være åpen om operasjonen for å inspirere andre kvinner til å sjekke om også de bærer kreftgenet. Og sier hun er svært fornøyd med oppmerksomheten rundt saken og takker for all støtten.